Historiske skiller i kristendom. Dette en forelesning av meg, Andrew Thomas, for emnet religion, identitet og samfunn på Universitetet i Sørøst-Norge. Så i dag skal vi ta opp noen historiske skiller i kristendom i en historisk sammenheng. Det vil si at vi skal gå fra begynnelsen, og jeg skal snakke om de tre skillene som ligger bak den virkeligheten, den kirkelige virkeligheten som vi kjenner i dag. Det vil si at jeg skal ikke ta egentlig de endringene som, som nødvendigvis historikere synes de aller, aller viktigste. I så fall så hadde jeg kanskje konsentrert meg på 300-tallet. Og jeg, i stedet så hopper jeg rett over det og går rett til det store skillet, fordi det da vi ser skillelinjer som vi kjenner igjen i dag, nemlig mellom den ortodoxe kirken og den katolske kirken. Og da skal vi også gå videre til reformasjon og til intensiveringen som skjedde i 1700- og 1800-tallet. Eller det lange 1800-tallet, som det noen som snakker om det. Så hele tiden skal jeg snakke om historien, men jeg vil gjerne at du skal tenke hvordan dette informerer bildet som du ser av kristendom i dag i Norge og i verden. Det første heter det store skillet, som gjør at det høres ut som den aller, aller viktigste. Etter de første århundrene som vi snakket om i går, så var også Romerriket delt i to på mange måter. Det vil si den vestlige delen av Romerriket snakket latin, og den østlige delen med sitt senter rundt Konstantinopel ble i hvert fall fra 300-tallet og utover snakket da gresk. Og denne her kulturelle endringen, den fortsatte kirken med også etter at Romerriket falt i 400-tallet, som gjorde at Vestkirken også hadde en latinsk gudstjenesteform, og Østkirken hadde en litt mer gresk rettet og etter hvert også slavisk versjon av gudstjeneste. Dette her er egentlig et skille som skjedde da i 1054, som var en formalisering av en allerede eksisterende kulturell skille. Vi ser egentlig ingen enorme teologiske forskjeller mellom disse to i 1054. Det var strengt tatt en diskusjon om ordet filioque, som betyr «og sønnen», som er en diskusjon om hvorvidt den hellige ånd går ut fra faderen og sønnen, eller bare faderen. Og dette her er en setning fra trosbekjennelsen. Og ordet «og sønnen» hadde kommet med i den vestlige delen av vestlige versjonen av trosbekjennelsen, men ikke i den østlige. Det sagt, det var ikke det mest avgjørende i hele verden, og Østkirken hadde egentlig strengt tatt åpnet for at man kunne tenke slik, uten at de gjorde det selv. Men fra og med 1054 så var den diskusjonen om det punktet såpass alvorlig at, de to kirkene gikk ut av fellesskapet med hverandre. Som betyr at de ikke anerkjente hverandres prester og nattverdsfellesskap. Men som sagt, det var en kulturell greie som hadde bygget opp over lengre periode, og selv om de ikke var uenige om så veldig mye bortsett fra det, så var det faktisk forskjeller seg imellom. De var litt mer kulturelle forskjeller. Det var forskjellige typer klosterbevegelse. Paven hadde en annen status i Vestkirken enn han hadde i Østkirken, selv om også Østkirken anerkjente at paven var en viktig biskop. Den kunstneriske tradisjonen var litt grann annerledes, det er, og ble veldig annerledes etterpå. Men så de var ulike kirker, de var bare ikke enormt uenige med hverandre. Så i 1054 så kom det store skillet mellom det vi nå kjenner igjen som ortodoxe kirkene i øst og den katolske kirken i vest.
Neste skille har dere hørt masse om hvis dere har gått på norsk skole. Det er, og igjen så, så var det det var en teologisk enighet som var der, men den trengte ikke nødvendigvis å rive kirken i to. Det vi trenger å huske fra reformasjonen at det var veldig mange varianter. Det var både en fransk og en sveitsisk og en engelsk reformasjon i tillegg til en tyske som nordmenn ble veldig påvirket av. Den engelske reformasjonen var litt sånn som det store skillet, det vil si at det var en formell reformasjon der den engelske kirken ikke anerkjente resten av den katolske kirken, men holdt all lære egentlig nøyaktig det samme, i hvert fall i de første årene etter at den engelske kirken gikk ut av den katolske kirken. Så igjen, kulturelle, politiske forskjeller, men ikke nødvendigvis så veldig mye uenighet i akkurat den versjonen av reformasjonen. Men og så var det også historiske faktorer som lå bak det. Den paven hadde fått mer politisk makt utover Italia, som gjorde at den ble en politisk konkurrent med noen av de andre statene rundt omkring. Og en stor politisk konkurranse da var mellom den italienske paven og keiseren som var valgt av for det meste tyskere. Det var også dyre kirkelige prosjekter som allmuen måtte betale for, og som egentlig var umusikalske for folk utenfor Italia, fordi veldig mange av dem var basert i Italia. Så var det landbruksreformer som gjorde at det var et sterkt klasseskille mellom de som leide jord over hele Europa og de som eide den jorda, og den ble stadig mer aggressiv i 1200-tallet og fremover. I 1500-tallet var det kjempeaggressivt, fordi de som eide veldig mye av jorda, de overtok også fellesjorda som bøndene egentlig hadde behov for som felles beiteområde, litt sånn som fjellet brukes i Norge i dag. Og en av de største jordeierne i Europa på den tida var selvfølgelig kirken, fordi den ble kirken arvet veldig ofte, og den fikk selvfølgelig 10% av produktet til veldig mye sekulær jord, og tjente dermed på en effektiv jordeier. Og kirken eide enormt store områder, ikke minst i kraft av klosterbevegelsen som pleide å eie veldig mye. Et godt eksempel på det er vernekloster i Moss-området, som er fullstendig omringet av utrolig fin jordbruksland, også i dag. Men kirken forvaltet det i mange år, og tok vare på det, og fikk faktisk noe av det beste jordbruksjorda. Ok, så disse tingene gjør at det var en konkurranse mellom kirke og folk, og som egentlig munnet ut i litt sånn kirkefientlighet, slik at de som ikke var så veldig glad for kirkens økonomiske aktivitet, de hev seg over reformasjonen ganske fort. Og selvfølgelig det var andre faktorer, for eksempel trykkeriet og en økende måte til å oversette Bibelen til morsmålet til folk. Det var ikke først med reformasjon, men det var stadig flere som var interessert i egen Bibel, og trykkeriet gjorde at den ble bedre tilgjengelig for folk flest. Resultatet på det, en nedlegging av klosterbevegelsen i de protestantiske områdene, for eksempel Nord-Tyskland, hele Skandinavia og England og Schweiz. Og det betød at veldig mange prester og munker fant kjærlighet og gifta seg. Men protestantene gikk veldig i mange forskjellige retninger, mens katolikkene holdt seg ganske sterkt sammen. Den katolske kirken er fortsatt i dag den største kirken i verden. Og nettopp ved at det var klosterbevegelsen ble lagt ned, så var det større press på alle mennesker, og ikke bare munker, til å være gode kristne mennesker.
Ok, og alt dette her pleier vi å si skjedde i 1518. Det var i hvert fall da Luther startet sin reformasjon ved å sette i gang noen teologiske debatter i Wittenberg i Tyskland. Det siste jeg nevnte, dette med at det var litt mer press på mennesker å være gode, gjorde at det var større intensivering i kirken fra og med begynnelsen av 1700-tallet til rundt begynnelsen av 1900-tallet. Og vi ser tre synlige tegn på dette, denne typen intensivering av den kristne kirken. For det første så utvidet kirken sitt mandat ved at kristne deltok i konventikler, som betyr små møter utover søndagsgudstjenesten. Det gjorde du for å ta vare på din sjel, og nettopp ved klosterbevegelsen så var det nesten sånn at det var ikke sånn at det var ingen munker, det var heller sånn at alle var en type munke i protestantisme. I tillegg så var det nye kirkesamfunn som ikke ble akseptert i Norge før 1845, men som eksisterte både i Norge og overalt. Den metodistkirken som startet i 1738, kan vi kanskje si, det var da John Wesley fikk sin store religiøse gjennombrudd. Og baptistene, kvekerne, baptistene ble til før 1700-tallet, men den kom til Norge først i 1800-tallet. Og i tillegg enorme mengder med organisasjoner, det vil si indremisjonsorganisasjoner, Bibelselskapet, Søndagsskoleforbund, alle disse tingene startet opp sin virksomhet i 1800-tallet. Så vi kan godt si at paradoksalt nok i århundret, når det er mest sekularisering, så var det også mest intensivering av den kristne kirken. Og 1738, som sagt, det er perioden når metodismen virkelig begynner, og 1906, det er begynnelsen på pinsevennbevegelsen i Azusa Street i Amerika, så vi kan se at det er kanskje den perioden når disse tre tegnene blir til. Med andre ord har vi tre store skiller. Den første gir oss skillet mellom den katolske kirken og den ortodokse kirken i 1054. Den andre gir oss alle de ulike protestantiske kirkene fra og med 1518, med en motreformasjon fra den katolske kirkens side, slik at det var også en intensivisering der. Men den intensiveringen starter virkelig for fullt i 1700-tallet. Det er da vi ser pietisme, konventikler, bedehus, masse forskjellige protestantiske mennesker, og kristne organisasjoner. Og det er kanskje det som er situasjonen med alle de tre bevegelsene i den kristne kirken som vi ser ved begynnelsen av 20. århundre, som vi skal snakke litt mer om etter hvert.